Hei hei, og velkommen til denne videoen her med meg, Elin Therese Slåtten, og med Daniel Haddal her. Hallo, hyggelig å være her, Elin. Kjempekjekt. Veldig godt å ha deg. I dag så skal vi svare på et spørsmål. Og det er dette spørsmålet her. Hvor går grensa mellom å være besatt og plaget av en demon? For det er jo egentlig et veldig godt spørsmål. Som ja, vi skal prøve å svare på nå da. Så Daniel, hva tenker du om det? Jo, det jeg tenker på det er jo at de onde åndene, demoner, det er jo plageåndene som virker vil plage en og ødelegge for en. Og kristne kan absolutt oppleve det også, og kjenne på det at de blir plaget, og kjenne på uro, og man kan også oppleve både mentale plager, fysiske plager, og så har man autoritet over det. Og jeg tenker på den grensen mellom det å være besatt og plaget. Så plaget, det er jo gjerne at demonene er på, både på yttersiden av plagen, og de kan også plage en innvendig og så videre. Men det å være besatt, det har man virkelig sluppet til de demonene, sånn at du virkelig, at de tar over styringen. At demonene begynner å snakke gjennom deg, de begynner å snakke gjennom munnen din, de får deg til å begå handlinger du egentlig ikke, du er nesten tilskuer til, men du er med på. Og de tar kontroll ved at de mørke kreftene virkelig tar over. Og det har vi både sett, jeg ser det med egne øyne og erfart det, og også hørt historier fra andre plasser, kontingenter og så videre, hvor man bare har sett at demonene bare tar over, rett og slett. Og plutselig så kan personen forandre holdning, ansikt blir forandret, stemmen blir forandret, øynene blir forandret, det kommer brølelyder, det kommer virkelig onde ord ut, og du kjenner at virkelig at en, plutselig så snakker du med en demon da, enn et menneske. Og det er jo ofte det at mennesker er besatt da, av demoner. Og demoner kan også manifestere seg i folk som for så vidt ser grei ut og har ting på stell, men så kommer Guds nærvær veldig sterkt. Og så plutselig så manifesterer de demoniske, ikke klarer å holde det tilbake. Fordi at når Guds ånd kommer og Guds lys kommer, så klarer ikke de kreftene å på en måte skjule seg. Så grenser der, det er jo en grense mellom det. Hva tenker du, Elin? Ja, det er absolutt en grense mellom det. For vi kan egentlig, så er jo alle til tider plaget av demoner. Altså, for det er hat, bitterhet, når du er sjalu på noe, når du er full av depresjon, eller noe, så er vi plaget av onde krefter egentlig, som plager oss med alle disse tingene her. Sånn. Men du trenger ikke nødvendigvis være besatt, selv om du er deprimert, eller du er sinnet, eller du har alle disse følelsene her, og sånn, så trenger du ikke nødvendigvis å være full av demoner inni deg som tar kontroll over deg. Men det er absolutt noen mennesker som er besatte, hvor demoner tar styring, og det har jeg vært vitne til. Har du vært vitne til det? Absolutt. Ja. Og det er en spesiell opplevelse. Kanskje du også har vært vitne til det. Kanskje du har sett det på TV, eller du har sett det i virkeligheten. Jeg har sett det både på TV og i virkeligheten, og det er jo en veldig rar opplevelse. Og jeg var med og ba for en jente som plutselig ut av det blå bare begynte å manifestere skikkelig demoniske krefter, og hun skreik, og hun var så sterk som aldri før. Altså, det var, vi måtte jo holde henne nede fire mann, og det var skikkelig. Og hun vitnet om det etterpå, så kunne hun vitne om det at hun hadde ikke kontroll over kroppen sin, hun hadde ikke kontroll, hun bare skreik, og det var ikke hun som gjorde det. Det var ikke hun, hun skreik masse stygge ting og alt det her, og mot oss, og kroppen var bare helt crazy, og hun sa jeg hadde ingen kontroll over det i det hele tatt, jeg var ikke til stede i det, men så så hun at når vi ba, så kom det en sånn Guds kraft, og hun sa det at det kom gjennom hele henne, fra topp til tå, og hver gang det kom en sånn bølge av Guds kraft, så forsvant noen demoner, hun kunne vitne om det at hun kjente noe forlot henne. Og hun hadde tydeligvis veldig mange demoner, og det står det om i Bibelen også, at Jesus fortalte om det, at han kastet ut demoner som hadde hvor mange, 6000 var det ikke det? På den ene som kastet i grisen og sånne ting. Det var jo flere tusen som havna i de grisene som Jesus kastet ut demoner. Og mennesker kan ha veldig mange demoner inni seg, og det forstår jo ikke vår hjerne i det hele tatt at det er mulig, men det er det, og det har jeg fått vitne om henne, at hun sa det, det var ting som forlot henne, og så skreik det igjen, og så var det ting som forlot henne, og så skreik det igjen, og ja, det var en opplevelse, rett og slett. Hva er din opplevelse, hva tenker du? Jo, jeg tenker at det åndelige verden er veldig virkelig og mektig til stede. Jeg husker jeg var med en venn, og vi ba for en jente, en dame, en kvinne da, som
plaget av dæmoner, og opplevde at hun hørte stemmer, så snakket til henne om at hun skulle ta sitt liv, om at hun ikke var bra, at hun ikke var verdig, og så videre, og traumatiske minner, og vi ba for henne, og ba om befrielse, og tok autoritet, og så så vi en reaksjon som kom, en bevegelse som kom over henne, og etterpå så kom det tårer, og det kom latter, og det kom glede, og hun kjente at en tyngden i brystkassa bare for, og kjente at den tyngden som plaget henne bare gikk plutselig, og så fikk hun opp øynene for sannheten om at hun var elsket av Gud, at hun var verdifull, og så videre. Og det er jo klart at dæmonene vil jo komme løgnere, og det er jo det som er Satan, så er jo løgnens far. Og jeg har sett i mange tilfeller at folk har vært i India, jeg har sett folk har rullet rundt som slanger og så videre, full av dæmoner, og jeg har sett det både i Israel, jeg har sett det i Norge, jeg har sett det i Amerika, jeg har sett det i Sør-Amerika, og det er autoritet i navnet Jesus. Og derfor er det sånn at vi kan få lov til å få frihet, og at det ikke er noe skam over det. Det er veldig viktig at når vi gjør befrielse på mennesker, at vi skal skjerme folk, og at de skal ha det godt og ta vare på dem, og kun når de er klar for det, at vi virkelig ber for dem. Husk jeg var på et møte i Oslo for noen måneder siden, og plutselig under møtet så hører vi noen som hyler og demonisk, og begynner å skal slå til både taler og forskjellig, og hvor hun opplevde frihet og fortalte etterpå at vet du hva, jeg ble fri, jeg hadde åndskrefter som holdt meg nede og sa stygge ting og ville jeg skulle gjøre onde hensikter, men jeg opplevde frihet, og det fikk man se. Og da er det jo å gjøre noe med det, og jeg tenker at i menighet i dag så må vi være flinkere til å sette mennesker i frihet, vi har fått nøkler til det, og det er veldig fint med psykologer, og det er veldig fint med mentale hjem og alt det der, og som hjelper folk, men så er det kraft i navnet Jesus til å sette mennesker fri, og vi ser i skriften at Jesus helbreda syke og kastet demoner, og satt folk fri, både folk som var plaget og folk som var besatt. Eller hva, Elin? Ja, absolutt. Og vet du at nå kan jo noen av dere mitt vitnesbyrd når jeg Gud kastet meg ut på gata, når jeg ble helbreda, så bare sparket meg ut, vet du, på gata, og jeg var jo ute dag og natt, holdt på å si, i flere måneder, og en av de første dagene mine, faktisk, som jeg ble kastet da ut på gata av Gud, og da stoppet han meg, og sa at Elin ville prate med den mannen der, sånn. Og så, det var en sånn narkoman, og han ble frelst, jeg ba om han til frelse, og så tigget han meg og sa, Elin, bli med meg hjem, jeg bor med en dame som trenger hjelp, og bedt meg om å finne noen som kan hjelpe henne. Og jeg, det var jo sent på kvelden, og jeg var jo ikke, det var jo ikke noe som jeg tenkte jeg skulle gjøre, men jeg kjente Gud, og han talte til meg og sa at jeg beskytter deg, bare bli med. Og når jeg kom inn der, vet du hva, det var et fullstendig spøkelseshus fra topp til tå. Det var så en rønne som bare det, jeg tror det var nesten 3-etasjeshus, så stort, men det var så spøkelseshus som det går an å få blitt. Og når jeg setter mine bein ut på den tomta der, så kommer denne dama ut fullstendig besatt. Og hun manifesterte bare med at jeg trøkket utenfor bilen. Og hun skreik til meg og sa, hvem er den dama der sånn? Få henne vekk herifra. Hun har kommet for å ødelegge oss, sa hun. For å ødelegge oss. Og jeg bare skjønte med en gang at dette her er dæmoner. Og han da, mannen som var med meg, som nettopp hadde blitt frelst, han skjønte jo ingenting. Og han skreik til henne og sa, hva går det av deg da? Her kommer jeg med noen som kan hjelpe deg. Og så skriker du sånn, nei, ro deg ned. Og han skjønte jo ingenting. Og jeg skjønte jo hva dette dreide seg om, og hun skreik, og hun gikk frem og tilbake, frem og tilbake, frem og tilbake. Få henne vekk, hun skal ikke inn her, hun skal ikke inn her. Men vet du at Guds ånd kom over meg, altså. Jeg følte jeg var i en boble av Guds beskyttelse. Jeg kunne kjenne, jeg hadde to engler bak meg. Gud åpnet mine øyne, så jeg fikk kjenne det, og se det i ånden, at jeg hadde engler, jeg var ikke alene. Og jeg hadde null frykt. Og klokka var nærmest 11 på kvelden, det var mørkt og et spøkelseshus med en besatt dame rett foran meg som jeg ikke kjente. Og dette her var helt nytt for meg. Men vet du hva, jeg gikk inn i det huset der, selv om hun prøvde å skyve meg ut. Og han prøvde å roe henne, og gikk jo ikke. Og hun gikk frem og tilbake, frem og tilbake, frem og tilbake. Fullstendig kaos, fullstendig besatt. Og så spør jeg bare Helle, for jeg har ikke peiling på hva jeg skal gjøre. Så jeg spør, hva skal jeg gjøre nå? Hun vil jo ikke ha meg her engang. Kan jeg befri noen som ikke vil bli befridd? Og så hører jeg bare Helligånden snakker til meg på engelsk, det var litt morsomt, og så sa han faktisk, go for it. Og så sitter jeg på sofaen, og så bare peker jeg på henne, mens hun går frem og tilbake, frem og tilbake, frem, og skriker til meg, få henne ut, få henne ut. Og så bare peker jeg på henne og sier, i Jesu navn, jeg befaler hver eneste dæmon om å gå fra henne nå, i Jesu navn, ut! Og så stopper hun opp, helt opp, og bare står der lenge, og øynene bare går sånn, og hun står helt sånn der, og du ser at masse forlater henne. Og så ble hun helt seg selv.
Og så sa jeg til henne, jeg sa navnet hennes, så trenger jeg ikke å si det, og så sa jeg, kom og sett deg her ved siden av meg. Og hun kom helt lydig, helt rolig, og satt seg ved siden av meg, og så fikk jeg fortelle henne evangeliet. Jeg forteller henne om Jesus, at du trenger Helligånd, du trenger at det er Jesus som befridde deg og alt det her. Men nå skal jeg fortelle deg det som skjedde. Og dette er en lære til deg. For vet du hva? At når du skal bli fri, så hjelper det ikke bare å kaste demoner. Du må ta imot den Helligånd. Du må bli frelst. Du må ville bli fri. Du må ville bli omvendt og ta imot Gud. Og det som skjedde var at hun sa det med sin egen ord, så sier hun det til meg. Men Elin, jeg vil ha dem. Jeg vil ha dem. Og akkurat sekunden hun sa det, så sier hun rett etterpå, jeg kjenner dem besette meg igjen. Og sånn så var hun like gal igjen, og begynte å løpe rundt og var like crazy som hun var før. Og jeg bare satt der i sofa og var sjokka, hva er det som har skjedd nå? Hva skjedde nå? Og jeg var helt knust, men hun valgte med sin egen fri vilje å være besatt av disse demonene. Hun fikk muligheten til å bli fri. Og jeg får si at du må faktisk velge å bli fri for å kunne bli fri. Du må få den Hellige Ånd. Det hjelper ikke at vi bare går rundt og kaster ut demoner overalt. Hvis ikke mennesket vil bli fri, så vil det faktisk ikke bli løst. Og det er alvorlig i dette. Så det er en ganske sterk historie som jeg tenker på hun ofte og ber for igjen. Gud, gi henne en annen sjans, ber jeg. Stakkars. Wow, så mektig, Elin, og så sterkt vitnesbyrd, og det her er jo også autoritet av den troende til å kaste ut demoner, så vi skal få lov til å gjøre. Men derfor er det sånn at du ikke må åpne dører du ikke skal åpne som troende. Du må ikke gå i det okkulte, ikke gi på med reiki healing for eksempel, eller åpne opp for spådomsånd og så healing der, og alternativ messe og tro at det er greit, eller krystallesning, eller tarotkort og alt det her. Alle tingene der er mørke krefter som kan komme og besette deg. Faktisk. Og det samme også med det med masse hat og bitterhet også, så er det faktisk åpne dører for fienden til å plage deg. Så det er veldig viktig. Og jeg bare kjenner også at det er flere som ser på noe og du er plaget, og jeg bare kjenner litt at vi bare skal be en autoritetsbønn og kaste ut. Amen. Hvis du vet at det er deg, og du trenger faktisk frielse, du vet at du er plaget i tankene dine, kanskje du har konstant tankeskjør, du sliter med frykt og angst og depresjon, og det ene og andre, kanskje du til og med hører stemmer som sier ting til deg, at du skal kanskje ta livet ditt, eller du har ikke vært noe, alt at du hører konkret stemmer. Så hvis du vet at det er deg nå, så bare ta imot, nå skal vi be imot deg, og så skal du omvende deg fra alt dette her, og si at jeg vil ikke ha dem. Gå i Jesu navn, vær enig i denne bønnen, og kaste ut du også. Vær så god. Ja. I det mektige navnet Jesus, så befaler jeg enhver demon å gå i Jesu mektige navn. Kom ut i det mektige navnet Jesus. Akkurat nå. Du ånder selvmord. Gå i det mektige navnet Jesus. Du ånder depresjon. Kom ut i Jesu mektige navn. Du ånd av angst. Gå i det mektige navnet Jesus. Du ånd av plageånd og ødeleggelse i kroppen. Du ånd av energitapping, gå i det mektige navnet Jesus. Befal enhver ånd å gå, enhver ånd av ME, gå i det mektige navnet Jesus akkurat nå. Bare befal det ut, migreneånd, gå i det mektige navnet Jesus. Vi bare taler imot tankekjør i det mektige navnet Jesus. Satan, du har kom deg ut akkurat nå. I det mektige navnet Jesus. Jeg befaler enhver demon akkurat nå til å gå i Jesu mektige navn. Enhver demon av løgntanker. Enhver demon som kommer å ødelegge og binde. I det mektige navnet Jesus. Bli løst i det mektige navnet Jesus. Ta imot legedom. Ta imot styrke. I Jesu mektige navn. Amen. Ja, vi tar autoritet over alt av demoniske krefter som plager hver enkelt som hører på nå. I Jesu navn, vi bare befaler deg nå å gå ut i Jesu navn. Ut! Kom ut! Kom ut! Og plag dem ikke noe mer. Kom ikke tilbake i Jesu navn. All depresjon, all angst, all frykt. Ut i Jesu navn. Takk, Jesus, for at du bare kommer nå. Vi bare inviterer deg, Hellige Ånd, til å fylle opp med ditt nærvær, Herre, med din fred. Kom og bare inn i stua til deg, hvor hver enkelt sitter, uansett hvor de er. Bare kom med ditt nærvær, Hellige Ånd, og fyll dem opp igjen med din kraft, med din styrke, med din fred, med din kjærlighet, Gud. Vi bare inviterer deg, Hellige Ånd. Kom og berør oss, i Jesu navn. I Jesu navn. Og hvis du ser på her og kjenner at du trenger å gjøre Jesus som Herre i livet ditt, og omvinner deg fra synd, så ønsker vi å be for det også. Hele veien.
Ja, hvis du ønsker å ta imot Jesus som din frelser, så kan du bare gjenta etter denne bønnen her sånn, så sier du det her. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk for at du frelste meg. Takk for at du frelste meg. Jeg ber om at du tilgir meg. Jeg ber om at du tilgir meg. For alt det gale jeg har gjort. For alt det gale jeg har gjort. Jeg inviterer deg. Jeg inviterer deg. Som min Herre og Mester. Som min Herre og Mester. Og jeg gjør deg til min Gud i dag. Og jeg gjør deg til min Gud i dag. Og fra denne dagen. Og fra denne dagen. Så vil jeg følge deg. Så vil jeg følge deg. Og jeg velger. Og jeg velger. Å omvende meg. Å omvende meg. Fra min gamle vei. Fra min gamle vei. Jeg vil nå følge deg, Gud. Og jeg vil nå følge deg, Gud. Takk, Jesus. Takk, Jesus. For at jeg nå er ditt barn. For at jeg nå er ditt barn. Og på vei til himmelen. Og på vei til himmelen. Amen. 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 Så flott. Så mektig og flott. Og så hvis du ikke er døpt enda i vann, så vil du oppmuntre deg til det, til å døpes deg i vann, for det er virkelig også beskyttelse fra i åndeverden også. Kjenner du plager fra åndskrefter og sånt, bli døpt i vann også. Begravlag det gamle mennesket. Og der også kan det også være utfrielse som skjer i dåp. Helt sant. Så flott, det er veldig viktig og bra om du gjør det. Og ta gjerne kontakt med oss hvis det er noe som er uklart. Hvis du trenger mer oppfølging og hjelp, så er vi her for deg. Og lik og del denne videoen så flere får det med seg. Kommenter gjerne hva du har gjort for deg og hva du tenker på. Det er bare fint om du gjør det. Så Gud velsigne deg rikelig. Så ses vi igjen på neste video. Ha det. Vi ses. Ha det.